Hei du, hei der oppe, du som ser på meg. Hei hei, hei folkens. Velkommen tilbake til Naireks her, og i dag så er vi faktisk inne i Minecraft. Woo! Og vi er fortsatt inne i byen vår. Og vi skal fortsette på Pimp My Village sesong nummer 2. Og i dag så har jeg faktisk har ikke gjort noe med byen enda. Den har bare, den står her enda, urørt. Men jeg har gjort en ting. En ting har jeg gjort, og det er den her. Jeg har bygd den lille plattformen her. Og det er fordi at når du kommer inn på serveren og skal bli med å spille, så er vi nødt til å ha en spawn. Og da spawner du her oppå den plattformen der. Så jeg tenkte egentlig vi skulle bygge litt videre på den dag, så at vi har en, et bra startpunkt når dere skal bli med på serveren da. Eller du som ser på. Og jeg vil allerede på forhånd beklage for at jeg er litt tett nesa. Jeg har dessverre klart å bli forkjøla. Så sånn er det med den saken. Så ja, ja. Vi må bare fortsette. Så vi har bygd en liten plattform. Ganske enkelt, egentlig. Ikke noen sånn fancy-smancy. Og så er det veldig mange av dere som har lagt igjen en kommentar i kommentarfeltet på episode 1 om at dere har lyst til å være med å spille. Det er veldig, veldig bra. Jeg vil ha enda flere. Som sagt, jeg kommer til å spille selv frem til episode nummer 4. Da vil jeg begynne å ta med folk. Så det vil si de 3 første episoden da er da... Da skal jeg spille alene, men du kan fortsatt legge igjen en idé eller kommentar i kommentarfeltet hva du tenker vi skal bygge, eller hva vi skal begynne med. Så vi har enda ikke gjort noe særlig med byen, som jeg sa. Vi har bare begynt med spawn, så vi skal fortsette litt videre med spawn. Vi skal drive og bygge litt vei og litt sånn artige greier. Sånn. Skal vi se her. Sånn. Så da kommer vi ned her da. Men det er jo litt kjedelig bare å ha det her. Kanskje vi skulle gjort her om til et hus i stedet for. Jeg er litt usikker. Eller en portal eller noe sånt. Tja. Kanskje vi kan bare ha det sånn forløpet. Så kan dere si hva vi skal gjøre mer. Om vi skal legge på vegger, dører. Vi skal bygge om det om til hytte med tak eller noe sånt. Så la vi den stå sånn foreløpig. Men det jeg tenkte vi skulle bygge i dag er faktisk litt viktig for at du skal kunne være på serveren. Vi skal bygge en informasjonstavle der jeg legger ut oppgaver som du må gjøre, eller som du må bygge da. Og den tenkte jeg vi skulle ha her. Så vi bygger et sånn lite område her der vi kan ha tavler. Så la oss bare begynne med det nå. Tenker jeg vi bare fjerner litt grus sånn her, eller litt gress sånn. Så det er 1, 2, 3, 4, 5. Og så det er 1, 2, 3, 4, 5. Sånn. Så blir det som en slags sånn liten sånn ja, sånn firkant eller noe sånt. Nei, det er ikke helt sikkert hva jeg tenkte nå. Men vi skal få lov å se. Vi skal få gjøre litt. Det ble jo fått litt feil, ser jeg. Men ok, vi ordner det. Vi ordner det, vi spiller jo creative, så det er ikke noe fare. Skal vi se, vi skal faktisk, skal vi droppe en rekka her. Vi skal ha den rekka her, skal vi. Nei, det skal vi ikke, all verden. Hallo? Sånn skal vi. Hvorfor blir det her feil? Kan du fortelle meg hvorfor det her blir feil? Jeg er som et hang on. I got this. Vi skal ordne opp i det. Hva er det egentlig jeg tenker? Det var 5 i hver retning, var det ikke det? Jo. Dette ble jo helt feil. Nei, all verden. Sånn. Selvfølgelig. Sånn blir det. Ja, sånn blir det, vet du. Yes. Bra. Skal vi ta bort alt her. Jeg var ikke feil. Sånn, sånn, sånn og sånn. Ja, det her blir bra. Vi ses. Han. Ha! Nå vet du, folkens. Det her er vi gående. Det som er nå da, det er jo det som er planen da bak det å fjerne alle gress her og alt sånt, er jo det at vi skal jo Vi skal jo faktisk ha en informasjonstavle her. Og jeg tenkte at da er det litt kulere å ha en plass der vi kan... der, sånn. Der oppgavene kan bli, på en måte, delt ut da. Så hvis vi blir flere på serveren da, og vi skal bygge litt her, så er det greit å ha en plass å bygge. Oi, sånn. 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 Og sånn. Greit, da har vi kommet så langt. Flott, da har vi litt område her. Så tenker jeg det at i midten her så skal det stå i tavle. Så la oss bare... Hvilken blokk skal jeg bruke på det? Vi må ha noen kule blokker på det. Vi kan la det være diamanter rundt, og så kan vi la det være... jeg liker clay da, så vi bruker brun clay. Kan vi se hvordan det blir da? Da lar vi den være... rammer først da. Der, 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 og sånn. Sånn, det ser bra ut, gjør det ikke? Ble det rett nå? Ja. Sånn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oi, det blir en veldig stor tavle. Ja. Sånn kanskje. Sånn. Sånn, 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 sånn. Og så har vi litt sånn. Nei. Jeg tok en brown wool. Jeg skal jo ta clay. Uff. Skal vi se. Der. Eller kan vi ta svart clay? Vi tar svart clay. Nei, det var for plass. Der ja, det kjører vi på. Det blir bra. Sånn. Da har vi laget oss en sånn kul sånn infotavle, skal vi kalle den her for deg. Sånn. Her. Så når du kommer inn her. Her, la oss si at du er en spiller, så kommer denne her. Lalalala, nå skal jeg bygge noe. Jeg har fått noe bygge av Naireks. Oi, jeg må hit og så må jeg se hva som står på tavla. Så setter vi opp noe skilt her, sånn at vi kan få oppgaven. Så må vi kanskje ha noe lys og sånn, men det skal vi ordne. Nå skal vi sette det til dag igjen. Time, set, day. Jeg vil ikke spille noe natt. Så setter vi opp, la oss sette bare opp et veldig enkelt lys. Skal vi se sånn, og så tar vi glowstone, det er fint. Og så tar vi sånn trapdoor, sånn. Dere sier meg at dette ikke er rett, men ok. Sånn. Så lager vi litt gjerder ut her, sånn. Det er litt tøft. Sånn. Sånn. Dette gjør jeg egentlig rett og slett for at vi skal... for å forberede dere på at dere skal være med på serveren. Og at dere har en plass å finne informasjon på det som skal bygges da. Så det er det vi skal bruke den plassen her til. Det blir informasjonsplassen. Men hvis du har et kule navn på plassen, så gjerne skriv det i kommentarfeltet. Vi trenger et kult navn på den plassen her. Vi kan ikke bare kalle det for informasjonsplassen, for det høres veldig kjedelig ut da. Så setter vi opp 2 lamper her. En, sånn. Ei, oi, nå må vi litt. Ei, sånn, og sånn. Skal vi ta en til, kanskje? Vi tar en til. Eller? Ja, vi må ha den. Må være litt høyere. Sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Nå ble det veldig mye sånn da, men ok, det går bra. Sånn. Voilà. Vi har laget oss en lampe. Yay. Oi. Det er egentlig en eneste lampe jeg vet om som er noenlunde kul. Sånn. Da har vi lampe her. Så da kommer vi hit til informasjonsplassen. Og da skal vi egentlig bare ta masse skilt og så bare sette dem ut her. Sånn. Da vil det stå sånn her. Da vil det stå sånn her. Sånn. Skal vi lage noen regler? Vi lager noen regler først da. Så alle som kommer og leser reglene først. Da tar vi reglene nederst. Eller tar vi dem. Ja, vi lager regler. Vi setter dem her. Regler. 1. Ikke ødelegg for andre. 2. Ha det gøy. Og 3. Kun bygg det du... Nei, hør du. Her skal det stå egentlig. Her skal det egentlig stå at bygg kun det du har... og bygg. Ok, Jeg kommer ikke på noe bra å skrive her, så vi skriver bare... Sånn. Viktig. Ikke ødelegg for andre. Ha det gøy. Og bygg det du blir bedt om, og ikke rør andre som bygger. Det vil si at du ikke er lov å gjøre om på bygninger som andre har laget. Vi kommer til å sette opp skilt på hver eneste bygg som blir bygd da. Så da blir det som følger. Så skal vi liksom ha en oppgave litt. Det var reglene der. Det var viktig. Da må dere lese. Hvis dere får det med dere. Og så må vi ha... vi må ha et sånt... jeg må ha et sånt velkommen-skilt. Skal vi ha... Ja, vi kan vente med det. Sånn. Og så skal vi lage noen oppgaver her da. Så vi... Skal vi se litt... For det som kommentarfeltet så var det noen som nevnte automatisert hvetefarm. Så da skal vi skrive her. Da skal vi lage her. Da kan vi skrive. Sånn. Skal vi bare sette ut skilt her nå. Sånn. Oi. Sånn. Vi ser. Vi bare plasserer skilt. Oi, det ble satt en del der, det er fordi det er å søke til siden hele tiden. Sånn. Sånn. Og sånn. Oi, ja. Ta bort det igjen, og det så litt teit ut. Sånn. Da har vi satt opp masse skilt. Og her skal vi fordele oppgaver. Nå blir det satt opp reglene her, og så lager vi oppgavene her. Så jeg tenker at vi skal ikke sette opp noen oppgaver enda. Men det vi skal gjøre da, det jeg vil at du skal gjøre, det er at du skal skrive i kommentarfeltet. Hva er det vi skal bygge i byen? Hva er det vi trenger? Vi har allerede fått forslag om en automatisert hvetefarm som kan gjøre det litt lettere for villagerne å bo her. Og jeg tenker også det at vi skal gjøre sånn som vi gjorde i sesong 1 etter hvert, at vi skal lage en sånn bymur rundt hele greia. For det må vi gjøre. Og kanskje vi skal ha et slott eller et rådhus eller noe sånt. Vi må se hva vi skal få til. Men uansett, legg igjen i kommentarfeltet hva du mener vi skal bygge. Og hvis du fortsatt har lyst til å være med og bygge, så legg igjen Minecraft-navnet ditt i kommentarfeltet. Så kommer jeg til å skrive ned alt av Minecraft-navn, og så kommer vi til å ta en trekning i episode 3, så kommer vi til å trekke, skal vi si, to navn, to stykker som får lov å begynne å være med på serveren. Men selv om ikke du blir valgt ut med en gang, så er det bare å følge med. Fordi vi skal ha flere folk på serveren. Og de to som er med på serveren, de får lov å være med en periode, og så blir vi å bytte ut, så kommer det to nye. Ellers så kan det hende at vi bare fyller serveren med flere folk. Men husk, du har ikke lov å ødelegge for andre, du skal ha det gøy, og du skal ikke røre andres byggverk. Hvis jeg ser at noen andre har vært på å ødelegge et andre byggverk, så får du ikke lov å være med, og da blir du kastet ut. Dette var dagens episode av Pimp My Village. Vi har bygd informasjonstavle. Den står her. Gjerne kom med forslag til hva vi skal putte på tavla og bygge. Og hvis du vil bygge, legg igjen ditt Minecraft-nick i kommentarfeltet, så skal du få lov å være med og bygge den kuleste villagen ever. Så vi ses i neste episode. Ha det bra. Ha en fin dag videre.